Hei, jeg er Dagfrid Kålås. I dag er det en veldig stor dag for meg, for at jeg har hatt en idé i minst 10 år. Og det er å intervjue mennesker som gir håp. Hope på engelsk. Jeg har vært veldig lei meg og fortvilet over media som ikke bringer mye håp. Tvert imot. Så jeg har ikke et fjernsyn på 15 år og ikke kjøpt en avis på 30 år. For jeg har kjent jeg blir rett og slett deprimert. Så Karsten Isaksen, han presten, vet dere, han hadde en setning. Hvis media hadde skjønt at de skulle ta 50% positive nyheter og 50% negative, kanskje litt mer positive, tenker jeg da. Men det har de dessverre ikke gjort. Så jeg holder meg vekk ifra alt på media. Jeg har blitt forbannet flere ganger. Men så er det sinne kan altså brukes til noe positivt. Så nå har sinne gitt meg kraft til å starte opp denne kanalen. Og det eventyrlig, nå har jeg tatt 17 intervju. De vil komme utover i august og videre og videre og videre. For jeg har 20 på venteliste som har sagt ja, at de vil bli intervjuet hos meg. Jeg har printet ut noen få bilder. Først skal jeg vise de 2 viktigste personene i mitt liv. Tim og Lasse. Største gaven jeg har fått. Og så fødte jeg Meta Sunnhet, metamedisin, med Bent Madsen. Så det ble barn nummer 3. Lisbeth, fysioterapeut fra Rønde. Kjempeinspirerende dame, og hun har skrevet bok. Den jeg anbefaler. Kommer til å legge linkene etter hvert som intervjuene kommer ut, kommer vi til å legge linker til forskjellige bøker. Og her er en som jeg har døpt til Danmarks mest håpefulle lege, som gir mennesker håp. Gitte Retsvøl, bor i Aarhus, skrevet boken som hun viser, og så viser jeg den første boken som jeg skrev het Håp. Og det var min alternative krefthistorie. Bent og meg brukte en hel vinter på å oversette den til engelsk. Så den kan kjøpes på nettet. How I Heal My Life. En alternativ krefthistorie. Grobunn, som jeg har kjøpt meg inn i, har gitt meg veldig mye håp. Fordi der tar de hele spektret på miljø på alvor. Og grobunn er tiny house, off-grid. Så med tiden skal det da bli en liten økolandsby. Jonas har tatt på seg å være supervisor for de som har lyst til å bygge sitt eget tiny house. Og inntil nå så er det 50 stykker som har bygget seg eget tiny house. Og bombe, ikke Pippi Langstrømpe, 35 stykker av de er kvinner. Og denne kvinnen, Elvira, og mannen, Kaspar, har bygget tiny houset sitt på grobunn med begge ungene med. Og Elvira ammet hun her lille prinsessen også. Så gled dere til alle. Jeg har allerede intervjuet flere kvinner som har bygget sitt eget lille hus. Og det viktigste prinsippet i forhold til grobunn er dette med å være gjeldfri. Min venn gjennom mange år, Vidar Rune Sundevåg, inspiratoren min i forhold til å dyrke økologisk, han var en av de første som startet opp i Norge. Og han mente selv at han var blitt den første veganeren i Norge. Det var ikke så vanlig i den tiden. Og det fine med sånn som Vidar Rune, der kommer vi til å legge link inn. Han har spilt inn, men han burde ha sett 4 program. Økologisk styrking, vår, sommer, høst, vinter. Så her kan dere lære masse, dere som kjenner at, og jeg kjenner at det er viktig for meg,
Fordi jeg leste et sted at Norge var det landet der ble dyrket minst. Det må vi forandre på. Det er en av grunnene for at jeg gjør dette. Andelslandbruk. Det startet i Japan fordi at bøndene var rett og slett forbannet for det mellomleddet tok så mye penger. Jeg føler jeg har vært og besøkt den mest spennende andelsgården i Norge. En time herifra. Og han der, han er optimistisk. Gleder dere til intervjuet. Tilfeldigvis, selvfølgelig, nabo her, Sissel Grana. Et fantastisk møte. Hun har jo også vært eleven til Bent og meg på et metamedisin. Så vi deler masse interesse. Og det med å forstå dyr er grådig viktig. For de har tanker og følelser. Ja. Jeg gikk en måned på en høyskole i Danmark som heter Gram høyskole. Initiativtakeren var han der, Svein Brodersen. Han og konen driver Danmarks største økologiske landbruk. Landmann heter det på dansk. Og det flotte er at dyrene har det helt fantastisk. Det trodde faktisk ikke jeg. Landmann skulle være mindre. Og han og konen gjør alt de kan for å inspirere og legge om landbruket i Danmark til 100%. Men de er på topp i verden, bortsett fra Bhutan. For Bhutan der er 100% økologisk. Det er det de gjorde. De bare forbød kunstgjødsel og gift å komme inn over grensene. Så enkelt. Så er det noen i regjeringen som hører på. Så har jeg en idé til dere. Jeg har kommet inn i en flyt nå som er helt fantastisk. For det at jeg har faktisk filmet fra jeg var 20 år. Og da når jeg skulle klippe og lime, da fikk jeg jo en ekte sånn her stripe, og så kunne jeg teipe, og så kunne jeg fremvise. Nå er jo verden gått fremover, tror jeg. Men jeg har i hvert fall klart å lære meg enkle ting på dette nye kameraet som Christopher Robin har skaffet meg. Og så er det en på Grobunn, det heter Christian. Et øyne. Når han så første filmen intervjuet jeg hadde tatt med Lisbeth, så satt han bare sånn. Og så satt han sånn. Og så sa han, Dagfrid, du holder på å gi verdens beste håp. Så håp og glede. Og så sa jeg, vet du hva, jeg har faktisk ikke en som kan hjelpe meg med alt det der digitale når det skal ut av kamera og opp på YouTube og så sa han, kan jeg få lov å være med og hjelpe deg? Da gråt jeg. Sånn at det har dukket opp hjelpere når jeg har trengt det. Siste intervjuet var når vi var på vei opp for å møte folk. Altså det skulle være Ormus om fredagen, metamedisin Sunnhet om lørdagen og biosa om søndagen. Helge Hognestad sa ja. Han kjørte vi innom på veien. Det var veldig stort. Han satt i brudestolen foran den fantastiske altertavlen der Jesus var tatt ned fra korset. Og han hadde så... Jeg var så enig med den forståelsen som han var kommet frem til. Og etter jeg hadde slått av kameraet, så sier jeg, du Helge, jeg tørte å bruke fornavnet hans. Hva tenker du om Gud? Har du skjønt det? Har ikke peiling. Det er noe av det beste jeg noensinne har hørt. Nei, Helge, ikke jeg heller. Nei, men da er vi to sånn. Så mange av de som jeg har intervjuet, de har også skrevet bøker. Og sånn som Helge Hognestad har skrevet 16 bøker, og det ligger masse intervju på nettet. Så hvis du blir spesielt interessert i ikke hvem Gud er, for det vet ikke han, og ikke jeg heller, så går det an å kjøpe bøker. Det deilige, morsomme er at det har blitt så mye latter. Så
For 4 dager siden så kom det en lege hjem til meg. Banket på døren. Magna Kleiven. Med den morsomste legeboken jeg har lest i hele mitt liv. Du skal ikke blande doktoren bort i helsa di. Og vi lo fra han kom til han gikk. Så sa jeg, vet du hva, Magna, nå må du gå. Nå har jeg så ondt i magen. Så han har ikke fått noe kritikk. Ja, det var en overlegen i Trondheim. Men ellers har han bare fått skryt. Så den boken kan jeg ikke få anbefalt nok. Altså det der med å vise alternativet. Alternativ å ta vanlig kreftbehandling. Alternativ til å bygge tiny house, være gjeldfri. Alternativ til... Jeg går ut for at du har hørt at strømmen er blitt steikadyr. Jeg har et lite tiny house på grobunn, 7,5 meter, ganger 2,5 meter. Så jeg har gått fra maksimalisme til minimalisme. Det var litt vanskelig til å begynne med. Da skulle jeg gi vekk tusenvis av ting. Men så begynte det å bli bedre og bedre. For en gang jeg har vært samleman i containere og loppemarkeder og sånn. Hvorfor samler du på alle disse tingene i dag? Jo, de gir meg trygghet. Så når jeg da sakte, men sikkert kvittet meg og brente bilder og ga vekk blomstene til søsteren min som har grønne fingre, for jeg kunne ikke bare kjøre alt i Kjevikdalen. Det kunne ikke miljøet da få være med på. Oppdaget den friheten. Når jeg da skulle innrede mitt bittelille tiny house, så kjente jeg bare større og større frihet. For jeg kjente det, wow, da kan jo jeg gjøre, da får jeg fritid til masse annet. Og så, ikke si det høyt, Bent hører det, jeg er et rotehove. Jeg er ekspert på å rote. Men jeg liker det ryddig. Så når det er nok rotete, så rydder jeg, og det tar 5 minutter. Så jo mindre plass, jeg husker den gangen Helge og meg dro ut med ungene i verden, og vi bodde i en liten bobil i Australia. Og det var jo veldig lett å rydde, og der var sengene våre, så vi kjørte rundt på jul, og der laget vi mat, og ungene gjorde leksene. Men vi var jo for det meste utenfor. Når vi kom hjem igjen, så sier begge ungene, mamma, kan ikke vi få oss et sånt lite hus? Hvorfor skal vi ha et sånt stort hus? Tankevekker. Nå har jeg hørt at Danmark og Norge er de landene at hver person har mest kvadratmeter å bo på. Så det med fasade har forundret meg. Nå har jeg vært gift med en veldig rik mann. Jeg har vært dekoratør. Det skammer jeg meg litt for. Jeg har stilt ut pelskopper, prismekroner, moteklær. Det må du ha hvis du skal bli lykkelig. Som å pisse i buksen. Sånn som jeg ser det, sånn som jeg har gjort, det er kvitte meg med ting. Jeg har ikke kjøpt et plagg på 10 år. Og hvis jeg trenger noe, så går jeg i gjenbruket. For akkurat det med moteklær har jeg nå sett og lest at det er en av de største miljøsvin på jorden vår. Jeg la om til øko for 38 år siden. Det var førstemann Tim, han var født, 2 år, vi bodde helt ned med sjøen. Han elsket og krabber og småfisk og lage akvarier. Og så kom det en melding på nyhetene, den gangen hørte jeg på nyhetene, at det var et forurensingsfelt på vei til Norge, som kunne hende at det ville legge all liv i sjøen dødt. Der og da, jeg ble altså så rasende på bønder som forurenser, og på fabrikker, og så plutselig så akkurat datt ned i hodet på meg. Ja, men hva gjør du da? Hva gjør du da, Dagfrid? Jeg hadde ikke tenkt en miljøtanke. Den nærmeste uken la jeg om
alt på kjøkkenet, alt på badet, alt på vaskerommet. Begynte å handle hos Helios i Bergen. Det var det eneste stedet jeg kunne få fatt i rene varer, og ikke varer som dyrket med gift. Og de var helt forundret, for jeg var da den første som kom og handlet, som ikke var syk eller hadde syk i familien. Så etterpå det har jeg virkelig brent for å dele. Hvordan kan jeg inspirere deg til å begynne å kjøpe økologisk? Hvordan kan jeg være med å inspirere deg, nummer 1, til å dyrke? Og for all del, dyrke uten gift. Det er veldig, veldig enkelt. Og i våre dager er det faktisk mye enklere å dyrke, fordi at vi har YouTube. Det finnes bøtter og spann av videoer som kan inspirere deg. Men hvis du ikke har dyrket før, så har jeg ett råd. Begynn smått. Ikke ta en hel åker som du skal begynne med. Og så det at nå er det altså slutt på å grave jorden. For at jorden har sin naturlige... dette skal Bent snakke mye om når han skal fortelle om biosa. Men komme tilbake til det naturlige. Det er nok sikkert en av virkelig store håpene mine. Og i dag har jeg vært en dame som sitter i en kasse på en butikk under pandemien. Og folk var redde og fikk ikke lov å klemme, og jeg hadde på å dø av det. Ta ansvar, hold avstand. Nok om det. Så jeg har spurt hun om jeg kunne få intervjue hun, og skulle tenke litt på det, men jeg har god tid. Så jeg er også på leiting etter hverdagshelter. For nå har jeg jo vist noen som... Men på en måte er det jo hverdagshelter, de også. Alle er jo egentlig det. Og det var som... Jeg har en gang... Jeg var veldig mye i Stockholm hos min skjønne venn Gunnhild. Og hun gikk i kirken. Og det lurte, går du i kirken, Gunnhild? Har ikke vi samme trossystem? Ja, men dette her, Dagfrid, dette er mykket annerledes kirke. Og presten Olle, han hadde vært narkoman på gaten. Og så mistet plutselig kirkene i Sverige statsstøtten. Så de måtte faktisk skaffe seg inntekter selv. Og han Olle var helt oppe for alt. Og hver fredag, jeg var der mange ganger om fredagen, så hadde Gunnhild disco i kirken. Jeg glemmer aldri når jeg danset rundt, ikke gullkalven, men danset rundt denne, opp med alteret. Så tenkte jeg, tenk at det går an. Og de begynte å få et problem. Altså det var all verden, New Age, meditasjoner, yoga, og så videre. Du måtte faktisk komme tidlig hvis du overhodet skulle få plass. Det er jo litt interessant. Jeg har veldig lyst å spørre de som er prest og har ansvar for kirken og bestemmer i kirken. Og det er jo ikke så mange som kommer. Men det kan forandre, og det viser den Allehelgenskirken i Stockholm. Det kan forandre seg. Og kanskje den norske kirken, og det er hjertebarnet til Helge Agnestad. Det å få, forandret kirken sånn at folk får lyst til å gå der. Det er faktisk min drøm om, for det er jo, altså den Hamar kirke var jo så vakker. Ja. Jeg tror jeg har fått med det viktigste. Og jeg føler at, og meningen vil komme sånn litt etter hvert. Og så, nå skal jeg leie en som har sagt hun kan skrive engelsk tekst på. Og da vil jo budskapet komme ut til hele verden. Og han Christian, Video Christian på Grobunn, han trenger også penger. Sånn at jeg har bedt om donasjon.
For du som har litt mer enn du trenger, og synes dette er en god idé. Og dette kommer vi til å legge ut når vi lanserer kanalen. Så, og det jeg også har bedt om, fødselsdag 18. august, den blir lansert 18. august. Jeg ønsker meg til bursdagen at du lager en link til min kanal. Da snakkes vi. Ha det!